I can't explain it. Being here compels me to battle. Okay. Da stemmer han som er far. Pokefan Leonard. Med Pikachu t-skjorte. It's a dad. Nå har jeg spilt litt jeg spilte litt Super Smash Bros. Melee tidligere på kanalen, og da spilte jeg blant annet som Pichu og Pikachu og de på Super Smash, og det er jo karakterer som jeg ikke er fan av å bruke der. De er ikke bra, synes jeg. Rett og slett. Hopp, der er den. Jeg bruker en sånn hva heter det for noe? Sånn bordbrikke som jeg har under glassa min og sånt. Det er den som fortsetter, setter seg fast i bånden av glasset, så liksom så faller den ned etterpå. Det er der i tre. Det er sånn Game of Thrones koppholder. Jeg fikk noen sånne koppholdere når jeg kjøpte Pokémon Mario Party Superstars. Et par dager senere så fikk jeg en sånn koppholder her til det. Så det var litt kult. Hæ? What was I just doing? Du hadde ikke god nok Pokémon, rett og slett. That's what happened. Double kamp. Skal bytte sånn, tenker jeg. Og så er det en vanlig trener her. Er det en... I need to shake off my sorrow. Please battle with me. Ok, hvem er du? Pokefan Rebecca. Det var en veldig spesiell måte å skrive Rebecca på, men... Rebecca! Den håper slutten. Rebecca! Jeg spørs om vi rekker å få et gym badge da, sånn at den spilte i 2,5 time. Masse ting å gjøre i mellomtida, egentlig. I stedet for å bare ta gymkamper, så har det blitt mye annet greier. Jeg tror jeg gidder ikke å bytte. Jeg har ikke noe vann på Pokémon uansett. Jeg kunne ha byttet til The Rock da, og så brukte et Ground Move, men ja. Ah! Stein rett i huet. Det kan ikke ha vært så deilig. Ba-ba, Bonesla! Og den utvikler seg vel til Sudowidow etterhvert. Jeg vet ikke om det bare er... Jeg tror kanskje det har med friendship å gjøre, at du må ha litt høyere friendship, og så utvikle et, eller levelen opp, da. Has the depend. 1444. Double battle. It makes no difference where we are. If you have Pokemon with you, I reckon you are to battle. My Pokemon is a lively one. Let me show. Let me show you. Der, ja, der har vi Rancher. Ranchers, Beth and Bob, ja. Hjertet til skjegg, det var på han der Bobba. Jeg skjønner ikke helt vits med at de skal hoppe, liksom før kampen. Synes det er litt rart. Super effektivt, ja, mot Beozol. Så tar vi Confusion på folkings pånytta. Critical hit, ja. Good job, Yoda. Well, aren't you the lively one? You've got a lot of giddy up and go in you.
Gala, og det er nesten 10.000. Det var ikke dårlig. Men er det noen Pokémon her, eller er det bare jeg som husker feil? Jeg kan huske at det var noen Pokémon som du kunne møte rundt her, ja, men jeg har ikke møtt noe enda. I can't embarrass myself again, not in front of my girlfriend. I don't want to look bad again, not even when my boyfriend is watching. Ja, det er ikke det paret vi møtte tidligere. A young couple, sikkert i hvert fall. Ja, det er det. Nat and Mike, nei, det var ikke de samme folka de. Sue heter hun dame, i hvert fall. På denne der, det tror jeg møtte vi noen Ghost Pokémon. Mistrevis og Murkrow. Jeg liker hvordan bakgrunnen ser ut, da. Kul battle-bakgrunn. Spark. Kanskje jeg skal gå for å ta Mistrevis først. Og så må vi ta Recover der, for jeg tror ikke... Jeg er litt usikker på hvilken vei det går, om... Psychic angrep har noe effekt på Dark Pokémon, eller liksom Ghost Pokémon. Jeg er litt usikker på den. Jeg husker hva som er, for det er Dark, Ghost og Psychic. Og jeg er litt usikker på hvem av de tre som er effektiv mot hvem. Hvem som ikke har noe effekt og det greiene der. Det husker jeg ikke helt. Wing attack. Åh! Spark for you. Skal vi ta recovery en gang til, egentlig? Slipper jeg å bruke potions. Og Yoda er jo ganske rask, så da bruker han move først. Det er vel Mewtwo det, når du skal fange den i Pokémon FireRed, så er det veldig lett for at han spammer. Recover. Bruker jeg bare den, prøver på livet hans på laft, og så bare bruker jeg recover hele tiden. This makes me feel hollow inside. Oh, so hollow. Oh, jeez, that's a downer. Damn, mye penger jeg får, det er veldig bra det. Og det, så det var noen som hadde... tenkte kanskje det var noe item her. Det var det. Men det var noen som gjorde en sånn sammenligning på Pokémon Diamond, hvor tregt liksom livet til Pokémon går ned når du angriper. La oss si du angriper en Chansey med Close Combat for eksempel da. Her sånn så ser du at livbaren går ganske kjapt. Men på Diamond og Pearl, det husker jeg også, så tok det så jævlig lang tid. Du brukte et minutt som du visste kom til å kille med en gang, men da likevel så gikk den livbaren så jæklig sakte. Det husker jeg faktisk, når jeg tok ligaen og prøvde å levele opp Pokémon min og sånt nå, så tok det så inn i granskeven lang tid. Må se om det er noen hemmelige items rundt her, og det ser det ikke ut til. To gamle damer. Cleansed Hag, ok, jeg husker ikke helt hva den gjorde igjen. First Pokemon in your team hold it. It will help keep the wild Pokemon away so you can live unhindered. Åh, da kan du bruke det i stedet for repels, da. Ja. Så vi er på en gravplass, rett og slett, da. Technical machines. Åh. Thank you. TMs 96. Åh, ja. Det er nå vi fikk strength, ja. Men det kan vi ikke bruke før vi... Du måtte visite Pokemon Gym. Ja, du må slå Pokemon Gymen først. Jeg trodde kanskje det var noen hidden items her, ja, men tydeligvis ikke. Ok, men det er rart at jeg ikke har møtt på noen Pokémon, da. Jeg lurte kanskje på om Ghastly var her, eller et eller annet, men vi har ikke møtt noe. Det er rart at jeg vet ikke hvorfor disse Pokémon er rundt, eller hvorfor disse trenerne er bare rundt her, da. Kanskje de besøker noen... Der, ja. Kanskje noen gravplasser, eller et eller annet, jeg vet ikke. Mistrevis er kanskje her også. Det var en jævla Zubat. Å, fuckings Zubat! Bam, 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 ba-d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 a. Zubat har jeg fanget før, så det går bra. Don't need another Zubat. Men hvis jeg møter Mistrevis, hvis jeg... Bare se om jeg møter en annen Pokémon der. For jeg tror ikke det er den visse etasje som ikke de er i, tror jeg. Her... Nei, det var også noe tre... Jeg tror kanskje de er der også. Det er hvor trenere er. Der tror jeg du kan møte Pokémon. Ja, det kan du. Mistrevis. Murkrow. Den er en... Har et helsike å fange på Pokémon Go. Husker jeg. Fy fader, og alltid rød sirkel, uansett hvor mange bær og pokeballer du brukte, så var alltid den sirkelen rød. Det var et helsike å fange. Jeg vet ikke om jeg gidder ikke å fange den akkurat nå, så...
det, nei. Den får jeg fange senere. Vet ikke om utviklingen, den kan utvikle seg, men jeg vet ikke om den utviklingen er med i det spillet her. Jeg tror ikke vi kan møte Pokémon her. Ja, men da har vi fått gjort det, da fikk vi Strength, det var det vi trengte. Jeg husker ikke at det var i det tårnet her, men det var det. Det har vi vært, så nå er vi på neste by, vet du, og her er det masse bær, vet du. Husker den sangen her også? Så jeg plukker opp resten av bær her, så får vi se hva vi velger å plante. Bærer, jeg må seriøst finne noen oppskrifter på bra pokeblokk. Hva som er best å kombinere og sånt nå av bær. Altså, det er sikkert oppskrifter for å få spesifikke... Hva som er best hvis du skal fokusere på å vinne en toughness-turnering da, for eksempel. Så... så er det sikkert oppskrifter på en pokeblokk som gir deg det du trenger på det. Men så ikke som det stod noe typ. Liksom den type greia som... For der skulle du bare velge et move som du skulle bruke. Og så var det bare liksom presentasjonen med det der stickers-greiene, og så var det den dansen. Og så kunne du bruke movet. Jeg trodde det var litt mer enn det. Men tydeligvis ikke. Jeg trodde det var liksom tre deler, ja, men... Nei. Tydeligvis ikke. Ok, da fikk vi planta et par... Skal vi se, mens jeg har spilt nå da, skal vi se om det har spawnet noe. Noen ting som har blitt klart her, liksom. Nei, ikke noe bær. Jeg har ikke spilt så lenge, men trærne... Trærne er klare. Men jeg gidder ikke å løpe helt bort dit nå for å... For å sjekke de. Alright. Det vet jeg. Ball capsules. Skal vi se hva du har for noe. Duskball, vet du. Den er kul. Hva var det jeg var for noe igjen? Det var for... Pokémon på natta eller i Dark Places Searches Cave, så jeg synes den er veldig kul, ja. Den kjøper jeg. Kjøper jeg 20 stykker, da. Faktisk. Og så håper jeg vi kommer til et punkt hvor alle Pokémon og alt er liksom tilgjengelig i hver eneste butikk. For der før så var det sånn, du må stikke til den butikken i den byen for å få tak i akkurat den ene tingen. Det er så veldig spredt, da, og det er litt irriterende. For å være helt ærlig. Shared history. Pokémon history. What the fuck? Most recently obtained Pokémon. Åja. Thank you. Vet du, every Sunday I visit the Lost Tower. Ok, hvorfor det? Er det noe spesielt der, eller bare er det noe personlig for deg, liksom? Jeg tror det. Det var bare noe for henne, liksom, spesifikt. Bare sånn, så at du vet det, sier jeg det hver søndag. Pokémon Pro Pokémon Catcher. What the fuck? Hiring? What? Ja. Yeah. Ok. Bring me Meryl. You must be bring it today, or we are not going to be able to run Meryl? It has to be today. Ok. Og det er sikkert sånn daglig greier. At hvis du, det er som om en dag etterpå så er det kanskje en Wurmple for eksempel, og jeg har ikke fanget en Meryl, ja, så ja. Hvis jeg fanger den, så skal jeg komme tilbake, men jeg vet ikke hvor den spawner. For å være helt ærlig. Så det kan en som sagt at det er en annen at det er en annen Pokémon i morgen, for eksempel. Vil jeg tippe? I don't know. La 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 la. Jeg tror vi har fått Magikarp level 17, hvis ikke jeg tar et feil. Something like that. For å se hvilke Pokémon vi skal legge igjen på. Det er ikke det jeg har klekt enda, altså. Vi har gått ganske langt. Hva er det du sa for noe? Jeg følte helt med på. There's no gym in this town, ja. Jobber jo, ja. Stikk til neste by der igjen. Her er det noe hemmelig greier. Vet du, what the fuck? Det er flere steder å gå ned her. Der var det noe hemmelig honning. Ok, jeg må først se på det der daycare-greiene. Var jeg her inne, forresten? Nei, det var jeg ikke. Ja. Any knowing how they got there? Is someone leaving them there? Statue digger up. Digger up, what the fuck?
You see, Tom managed to collect 50 different kinds of statues. Det sant. Working so hard. Sweat and tears. Ok, ja. Snakket de om at vi har over 50 statuer. 200 fucking sånne digging sessions. Det var litt overraskende når jeg så det. Ok, skal vi se. Og da må jeg kanskje ha den Pokémon jeg vil at du skal ta vare på. Jeg håper jeg kan, at du kan hente den fra boksen min, at jeg ikke er nødt til å plassere den i teamet mitt først. Men det får vi se. Så koster det jo mer ganger de leveler Pokémon dine, jo mer koster det å hente den igjen da. Så hvis en Pokémon du har lagt som er level 1, så kommer den til level 50, så kan det at det blir litt dyrt. Men skal vi se hvem er det vi skal legge igjen her da. Jeg kan for så vidt legge igjen en Cranidos da, jeg er ikke så veldig... Det er det som sagt er litt kjedelig at ikke du får vite hvilken move som blir byttet ut og hvem som blir beholdt og sånt nå. Jeg vet ikke hvilken move du tok fra boksen da, det var veldig bra. Der vet du, der ser du, der! Nå får vi endelig mulighet til å se på coolness og sånt med movesa da. Ok, det er Ribbons. Men hvordan er det du bytter, kan du bytte og se hvilken move som er bra å bruke hvor? Det står high points bare. Så det kan brukes i hvem som helst. For det er noen moves som var toughness, noen som var cute. Jeg har kanskje fjernet det i det spillet her. Så at du kan bruke hvem som helst move i hvilken som helst. Jeg vet ikke. Men nå viser jeg de kanskje også. Hvis jeg begynner å level opp en Beautifly nå, da skal jeg bruke den i laget i contest, da, så kommer jeg bare til å fokusere på å kikke på hype pointsa da. For å se hva som er bra å bruke hvor. Det ser sånn ut. Men jeg kan i hvert fall se hvem som er liksom... Eats anything, ja. Headbutt og liv. Jeg tror den utvikler seg level 40, og det er ganske lenge til. Enten den, eller så kan jeg legge en Rhyhorn, som også tar litt lang tid å utvikle. Det burde være noen som tar litt lang tid å utvikle. Bronzor tror jeg tar litt lang tid å utvikle seg også. Skal vi ta... Vi må sjekke hvilket... Vi kan... Jeg vurderer faktisk å legge en Bronzor. Men jeg må bare sjekke når den utvikler seg. Hvis den tar lang tid, så legger vi igjen den. Den rolige musikken, da. Det er dygg. Jeg tror jeg er level 40 eller noe sånt nå, ja. 33. Ok, så det var ikke så lenge som jeg trodde. Og det er mange leveler til. Ja, 33. Ja, vet du hva? Vi legger igjen den. Men jeg er sikkert å glemme at den er der opp, men da vi legger igjen den. Og så tror jeg det er to vi kan legge igjen maks. Skal vi legge igjen flere, da? Cranidos, det er liksom, det blir mange leveler, og det blir dyrt å hente den. Men jeg tror den utvikler seg i ganske sent level. Rhyhorn utvikler seg vel i sent level også. Nei, vet du hva, vi tar bare Bronzor, vi. Skal vi se. Confirm. Nei, jeg skal ikke ha flere. Jeg skal ut. Are you done? Ja. Cost 500 to leave. Og det koster penger å bare... Men det koster ikke penger å hente den igjen da, eller? Nå betalte jeg noe vanligvis, må du ikke gjøre det, så da regner jeg med det at jeg ikke må betale den når jeg skal hente den igjen. Nå betalte jeg for å legge den igjen. Da kan du kanskje se den fra gjæret her også, kanskje. Ser jeg min Bronzor noe sted her? Nei, jeg kunne ikke se den, ass. Men hvis du legger to, jeg pleier å legge igjen en Ditto her også, ja. Altså hvis du da legger, det kan jeg egentlig gjøre. Hvis vi klarer å fange en Ditto, så kan vi legge igjen Monferno for eksempel, da. Og da, det egget som kommer ut av, da er du sikret på at det blir en Chimchar. Da blir det første utviklingen av den du legger igjen, så hvis jeg hadde lagt igjen Ditto og... Ja, jeg tror dere skjønner greia, men hvis du hadde lagt igjen Ditto og Gyarados for eksempel da, så er egget, det som er egget, er da en Magikarp, ikke sant? Så det er det som er veldig kjekt hvis du vil ha flere av starterene, og du skal dele de starterene med venner for eksempel da, så kan du gjøre det. Se hva faen er det som er her inne, liksom? What are these houses? Haste nature. Did you know that Pokemon nature determines how it will grow? Nei, jeg visste jeg vel egentlig ikke. Det er som sagt veldig kjedelig å ha den der fuckings... Hvis du liksom skal ha slacking, for eksempel, da. Og plutselig så... Så får den abilityen med at ikke den gidder å angripe mer enn annen hver runde, så er det ganske greva. Faen, så kommer jeg meg ut herfra nå. Der, ja. Litt jeg skulle prøve å komme meg til det andre huset borte her også. Det er rart at ikke det egget må jo snart klekke, vel? Det andre klekte jo ganske kjapt. Vi ser hva det står for noe på den, da. It doesn't seem close to hatching. Ok, da skal jeg definitivt bære på den når jeg trener...
med, jeg har på å si, grinder også.